Cognitivo, preventivo, cognitivo, cognitivo. Rio, rio. Imo voli chtili tok, voti tok, sushi po Ascolto. Sì. Bosco scuro. Oh, sciopitelli. Ég hó til í sjúlidiri, ég hei kóknir og sjúlurúlidi og sjú nummer tó hóði og kvóði fiskinni og sjú nummer tri hóði índi voru komstir. Komstir ég hóði índi voru komstir. Þið brukar einhverju voru fókinn på nóttu. Og sjú sofiði på dagen. Jó. Homestyri, no. Ser du det? Det ser ut som en lopper. Men jeg hører vel ikke det. Homestyri. Kom hit, du. Jeg lurer på hva jeg skal gjøre. Boi. Oi, boi. Vil du trille, mamma? Homstyre skikker opp. Å ja, du lille homstyre, du vil komme deg opp. Jo, kom igjen da. Jo, skipbolig. Og da, men nå det tid for å bade seg i badegården. Neimen, og nå det tid for litt spisetid. Hør på den lille. Det den var den sjorteste dvergkomsten noen sitt. Den var veldig liten da vi kjøpte den. Og rosa også da. Men fiskene er like store da. Og så du har stil og rosa. Alle kjenner dine forresten. Jeg ser at vi må spise mat. Og dør. Vi har satt på klistermarker. Se, her er noen fine blomster. Blå og gul og rosa. Ja. Oi, da er det en bomsi. Og så er det en bunn. Den brukker litt. Men vi har fikset det. Ja. Vi kjøpte bunnet fast. Og så kjøpte vi hamster. Nei, min. Så når du spiser mot. Jeg skal syke på hamster. Господи, о, не буду смотреть в мстере. Парень, иди, ой, блин. Ой, в мстере, надо помочь. Диску, о, не устрыку.
Steady or deeded inverting Mr. Dark Looked Barnaby looked then snooze me Steady or the dusk About 10 minute potion. Leaky. Who's going to be speaking? Potion. Since the course of the herd of the lady. Oh, are you home, Steady? She. Leaky. Two bullet in cylinder. Here. Jag hade visst lite på näsan mig. Jag blir då om Steady, jag kan sitta här. Sen kommer jag få börs på mig då. Ja, och här är dån. Den brukar om Steady och börs i. Var är det badgården badar i stad? Jag såg det var skönsen. Och Steady var kommit till oss så broken. Kom. Men då är det så broken och springer in i den. Nå, alltså, jag är så trött. Kanske du kan springa i den rynningen en annan gång. Det är omstyrd och sitta fast armarna i det här. Ja, kom igen. Kom då, omstyrd. Hur ska jag göra? Men det är ju visst dagen. Så det var ett fall som Steady kunde sova då. God natt då, Steady. Vi ses på kvällen eller imorgon. Det gör vi visst. Kanske tack för att du såg den episoden och liken om ligger på. Og så kommer det ikke så episode vårt i neste dag.